Det er 23. april, og vi har hatt en liten pause. Jeg har vært en tur i Jylland, men er tilbake nå hos dyra. Og må oppsummere litt, fordi det skjer veldig mye. Det er jo så mange ting som flyr gjennom lufta, at det er ikke noe rart om folk stiller spørsmål. Noen har litt problemer med at jeg stiller opp på konservativt, og at dette foredraget også på Mission i Porsgrunn legges ut, men jeg ser ikke noen vei utenom. Jeg har ikke noe tro på en forstillelse hvor det skulle liksom være bli holdt hemmelig at vi stiller opp i kristne sammenhenger. Det ville være helt kontraproduktivt. Det vi sier er, vi driver ikke omvendelse eller misjonering. Det vi gjør er jo å presentere en analyse, og det budskapet sier at vi har forlatt det som var bunnplanken i vårt samfunn. Og det gjelder både kristendommen, men det gjelder også opplysningsverdiene. Ja, altså, jeg har lagt vekt på begge deler hele tiden, og gjør det, og kommer til å gjøre det. Og hvis folk ikke tåler å høre et kristen budskap, så er det ikke så mye jeg kan gjøre med det. Fordi som jeg har sagt, hvis du tror at du kan møte islam uten å tro på noe som er sterkere, så tar du feil. Og det er den virkeligheten vi står overfor. Det handler om rett og slett metafysikk. At hvis du ikke har et åndelig budskap og en åndelig forståelse av mennesket, så vil du være, hva skal jeg si, barren, altså ufruktbar. Det vil ikke komme noe ut av dette. Og de som da sier ja, men jeg liker ikke helt, det blir så tydelig kristendom, så vil jeg si dette er jo nesten litt ibsensk, hvor borgerskapet, de vil gjerne ha litt frigjøring, men ikke for mye. Og det er en del som har det sånn i dag, at jo, men kan vi ikke konsentrere oss om det vi har til felles? Og da sier jeg, vi kan ikke ha det negative til felles. Hvis vi skal være så klare overfor islam som vi er og har blitt, så må vi ha et positivt budskap i bunnen. Vi kan ikke bare satse på det negative, for det binder ikke på noen positiv måte. Det er det som må til. Vi må ha en motvekt til det negative. Så dette er en håpets plattform, en håpets ideologi, og ikke bare negativt. Det er helt livsnødvendig i den kampen vi står oppe i. Og det gjelder jo også forsvaret for Trump. Jeg tenkte på han nå, altså i hvor hardt han må ha det å bli dratt for disse domstolene dag etter dag og møte dette hatet. Og det er de pene menneskene på Manhattan. Rike, pene mennesker som bare er fulle av hat. Dette er Romerrikes siste dager. Men Trump er sterk. De står og hoverer over at han ser presset ut og blir tynnere og eldre. Journalistene i
MSNB News og disse og CNN har absolutt null medlidenhet eller empati med Trump. De ønsker å se han dø. Og dette er selvfølgelig et stort nedlag for USA. At de har en elite som er opptatt av å bekjempe seg selv, sin egen nasjon. Norske medier klarer ikke følge med på hvor lavt USA har sunket under Biden. Nå skriver han, Kristoffer Rønneberg i Aftenposten, jeg leste nettopp at Tony Blinken kommer onsdag til første Shanghai og så til Beijing, hvor han sannsynligvis skal møte Xi Jinping. Og da skal han gi Xi Jinping et ultimatum. Og det er, nå må dere velge mellom Vesten og Russland. Men Rønneberg har selv beskrevet at Kina leverer elektronikken til russiske våpen, som de ikke får fra Vesten lenger, og får olje og gass i retur. De kommer alldeles ikke til å ombestemme seg. Og bare det at Blinken tror han kan komme med et sånt ultimatum eller en trussel, sier noe om hvor svake USA er blitt, hvor svagt. Så vi har lullet oss inn i en illusjon om at vi har makt over Kina og Russland. Da er det ikke noe vits i å true med Iran, fordi de er ikke på høyde, de fungerer ikke på, de er ingen akse. De er en betinget maktfaktor i den trekanten. Den tredje faktoren er jo ikke Iran, det er India. Og du ser på den India-fientligheten som mediene viser nå under valget, så skjønner du hvilken side mediene og Vesten står på, og det er jo med muslimene i India og ellers. Det er blitt en... Det er en verdenskrig hvor Vesten er på feil side, rett og slett. Jeg tror at NTB nå bruker kunstig intelligens til å oversette, for de pumper ut artikler. Og et av dem var nå om opprøret på campus for Gaza, hvor de kaller det palestinavennlige. Og de sier at det er anklager om antisemittisme fra jødiske studenter. Hallo, vi har masse film som viser at de står og roper «From the river to the sea». Men det klarer vel ikke NTB å forstå hva det betyr, da, siden de må si at det er anklager. Når det gjelder Gaza, så er det jo ikke noe som heter anklager, for der stoler de på Hamas-myndighetene når det gjelder avsløringer. Det var jo nå en massegrav på, jeg tror det var et massesykehuset. Men der viser jo geolokasjonsdata at disse ble gravd ut tidligere av palestinerne selv. Så dette med geolokasjon, det slår begge veier. Og det vet selvsagt de som forsvarer Israel og benytter seg av. Men det er ikke sikkert det blir rapportert av norske medier. VG kjørte den massegravversjonen nå. Alt dette gjør at folk blir... Du skal være... Følger jeg veldig godt med for å få med deg alle nyansene. Og en av de tingene vi har kritisert, blitt noen kanskje syns, er at vi er for israelvennlige. Men det er jo bare tull. Det er ikke noe som heter for israelvennlig. Enten står du med Israel, eller så gjør du det ikke. For Israel er nå selve fronten i kampen mellom barbari og sivilisasjon. Sånn er det.
Det er nøl, altså vi er ikke, du må ikke skjelve på hånden her. Du må vite akkurat hvor dypt dette går. Så igjen kommer vi tilbake dette her med såkalt moderasjon. Du er litt for mye pro-Israel, du er litt for mye pro-Trump. Dette er bare forsøk på å bringe oss ut av likevekt. Det kan jo hende det dukker opp noen da nye nettsteder som vil prøve å utnytte dette rommet. Men jeg tror ikke svaret for dokument er å begynne å skifte hester i midt i løpet. For vi er oppe i en krig, og den vil rulle. Den fortsetter. Jeg hørte Erik Fosse i Norvak på nyheten i dag morges, og han sa jo at han fortalte jo da hvor vanskelig det var, eller introen var at det var så mange som hadde meldt seg nå til frontlinjetjeneste for Leger uten grenser og andre, og Norvak. Det var NRKs vinkel. Så sier Erik Fosse, han er ganske nøktern, noe helt annet enn Mats Gilbert. For han sa at nå hadde det begynt å komme inn nødhjelp. Så nå var det ikke så mange underernærte barn, het det en melding i går. Men dette var jo ikke Hugo Fermariello interessert i å høre, så det hoppet han raskt over. Sånn er NRK. Deres rolle er å helle bensin på Hamas-bålet. Men jeg er lutter øre hvis noen vil kommunisere til meg om vår redaksjonelle linje, så er jeg åpen for det. Det er bare å skrive til meg på protonmail, hans.rustad@protonmail.com. Saklig, vel å merke. Jeg har mye større tiltro til folks dømmekraft enn det man forledes til å tro hvis man stoler på, ja, hva skal jeg kalle det, det som går for å være den rådende opinion. Fordi på punkt etter punkt så ser jeg at det er, der er det feilnavigering ut og går. Det er misvisninger. Ibsen forsto dette, at flertallet har ikke nødvendigvis rett. Og han forsto veldig godt at demokrati kan føre til diktatur. Og det er det vi ser i Norge i dag, som i Vesten for øvrig. Det er en elite som betjener seg av medier, og som pisker opp en mobb. De har en mobb, og det er det demokratene har brukt. De har brukt en mobb. Og det vil ikke denne norske flokken, vil ikke høre om det. De vil ikke høre at fordi Norges godhetsindustri dyrker jo også frem en mobb, og med det mener jeg at man kan godt ha gått på universitetet og tilhøre en mobb. Lar seg helt forene. Det var den tyske intellektuelle Hans Magnus Enzensberger som laget ordet sekundær analfabet for mange år siden. Og han sa, før så kunne du møte leger, og de var ikke bare velutdannet, men de var også dannet. Det vil si de hadde kanon innabords, og de hadde en kunnskapsbank, og de hadde en altså karakter. For her er det en sammenheng. Så sa han, men dette er det slutt på, nå møter jeg høyt utdannede mennesker som ikke vet hva dannelse er.
Og det er det som har skjedd med Norge. Disse som styrer, vi vil ikke snakke om de som styrer, men også folk som har høy utdannelse, har ikke dannelse. Og det er ingenting med snobberi å gjøre. Det har med å vite at ikke alt kan kjøpes for penger. Dette handler om noe annet. Og derfor er det stor tragedie det vi snakket om på radio i dag, at Høyre ikke er til å kjenne igjen. Der har dannelsen blitt hivd ut med badevannet for mange år siden. Og det som er skummelt, det er at når du kapper disse forbindelsene, så er det som en amputasjon. Og når det går en stund, så vil du ikke merke at det er borte. Da har du ikke lenger referanserammene, og du forstår ikke når du får... Når de dukker opp i andres munn, så forstår du ikke hva den andre snakker om. Og der er vi i Norge i dag. Og når du da i tillegg har en sensurmaskin som sensurerer de menneskene, så er du på vei. Da er du på vei inn i mørket. For eksempel, og i USA, så er det... så har denne undertrykkelsen nådd et nivå. Det ene er på nettet, hvor altså konservative kristne blir kartlagt og sensurert, men de blir også konfrontert av FBI-agenter i full mundur og ladde våpen. Og jeg bare tenkte på i dag at de kommer hjem til deg. Mannen var bortreist. Hun kona satt der med et lite barn. Og de står og peker med et ladd våpen og lasersikte mot hodet på ungen. Da har det kommet langt. Og hadde vi hatt medier som var humanistiske, så ville de reagert kraftig og sagt, hva er dette for noe? Men de gjør ikke det. Og det vil si at vi går lignende forhold i møte. Fordi vi er på parti med FBI. Vi er på parti med Mike Johnson og tror at han hadde et Churchill-øyeblikk på lørdag. Nei, han hadde ikke det. Han var i Det hvite hus 28. februar. Og der og møtte Joe Biden, og der ble han fortalt noe. Hva det var, er ikke godt å si, som gjorde at han snudde 180 grader. Og dermed forrådte han flertallet i sitt eget parti. Hva som kommer ut av det, er ikke godt å si, men det er igjen samme situasjon som det jeg beskrev innledningsvis. Du kan ikke skjele til opportunistiske grunner når det handler om et være eller ikke være valg. Da må du stå fast. Og det gjør altså et flertall av republikanerne i representantenes hus. Hvordan det er i senatet får vi se. Det trengs 41 stemmer for å blokkere denne hjelpen til Ukraina, som altså 70% av amerikanerne er mot. De historiene om ladde våpen mot hodet er så skremmende, og det er mange av dem. Det er også planting av bevis, falske tiltaler. Det mest uhyggelige er denne weaponization av etterretning, justis og rettsvesen i USA under Biden. Det er et statskupp, rett og slett, som ingen offisielle medier eller politikere i Norge protesterer mot. Så her har vi nok å ta av, og det er jo noe som heter at skjellene faller fra øynene. Og det har de gjort for vår del, og det er umulig og sette dem tilbake. Og derfor så er jo sensurtrykket øker.
Fordi de som kontrollerer mediene vet at hvis folk ser denne informasjonen og forstår at den er sann, så snur de, eller de faller fra, og de kommer aldri tilbake. Så hvis du forstår hvor viktig ytringsfriheten er, så få folk til å abonnere på Dokument, for vi går harde tider i møte. Takk for i dag. Det er 13629. Ha en god kveld. Hei!